Jeg har lyst til å begynne sånn med å si at når Leikvoll kontaktet meg for å spørre om jeg hadde lyst til å gjøre det her, og stå her og snakke med dere en halvtime, eller for dere en halvtime, så kom jeg i skade for å si ja. Og så kan man lure på hvorfor jeg gjorde det, og det årsaken til det var rett og slett at det er jo ikke så ofte, i hvert fall ikke min virkelighet, at man kan få snakke uavbrutt en halvtime. Når jeg tittet inn på denne websiden og så på foredragsholderne, så ble jeg veldig bekymret. Og når min sekretær sa til meg for noen dager siden at du er klar over det, Hans-John, at det er 600 mennesker i salen, så ble jeg nervøs. Da ringte jeg til min sønn, han er 37 år, og han driver et lite PR-byrå som heter Sleger. Og så sa jeg, hva gjør jeg nå, Eirik? Han heter Eirik. Og så sa han, fatteren, sørg for at du har et manuskript, stå helt stille, ta et glass vann og hold det til manuskriptet. Så derfor går jeg dit bort nå. Og så vet jeg av erfaring at det handler om å finne den riktige knappen. Skal vi se om vi gjør det. Det har vært sagt en hel del allerede i dag omkring mangfold. Jeg må si det også, Bjarne, at det har også vært sagt en del om talent. Og jeg må jo si at når jeg hørte at Bjarne Brøndbo skulle være her og være konferensier, så tenkte jeg, hvorfor det? Og så må jeg si det, Bjarne, at etter denne korte seansen så skjønner jeg hvorfor. Og så må jeg også si, og det er helt alvorlig ment, at det er en kunst å kunne skape stemning i en sal som denne her, som du gjorde med den Prøysen-låta. Jeg takker hjerteligst, det var fantastisk. Men nå har du bedt meg kjøre opp tempo litt, så la oss komme til saken. Det her er antagelig, jeg må si det at vi har flyttet inn i nye lokaler nede i Kvernebyen, og der har vi er veldig fornøyd med det, den gamle Kvernerhallen fra 1853, hvor de har laget turbiner i gamle dager. Vi lager service der inne, det er ca. 400 mennesker der, det er mitt felleskontor og hele driften i Oslo. Der henger det bare sånne bilder på veggen. Det er forbudt med kunst, så det henger bare bilder, og du kan si det her er kunst, det er vår kunst. Det her er et uttrykk for mangfold, og så kan jeg si dere det, nå er jeg allerede på vei bort fra... Dette kommer til å gå gærent, jeg lover det. Vi har 120 nasjonaliteter i ISS. 120 nasjonaliteter. Det er mangfold. Og så kan noen si at det kan ses som en utfordring. Jeg vil se det som en forutsetning for å levere service i Norge, at du håndterer denne situasjonen. Ringer i vannet, IA-avtalen, er en del av det å få det her mangfoldet til å fungere. Og en viktig, viktig forutsetning for å kunne lykkes. Jeg hadde lyst til, når jeg skulle opp hit, så hadde jeg lyst til å ta med noen eksempler, altså noen av våre mennesker, som har kommet til oss gjennom Ringer i vannet. Jeg fant det litt vanskelig, men derimot så har jeg fått laget en liten filmsnutt som jeg har lyst til å vise dere. Og jeg blir veldig, veldig varm om hjertet. Jeg blir veldig, veldig stolt, og jeg er helt sikker på at dere forstår hvorfor. Ja, bare kast det her. Ja, vær så god. Jeg heter Anna Schär. Jeg kommer fra Polen for 16 år siden. Jeg fikk uføretrygd for 3 år siden, og det var ikke så lett å finne jobb nesten med en gang. Den tilbudet som jeg har fått fra ISS for verdepraksisplats, nå på slutten av det fastlinger, det gjør meg veldig glad. Mitt navn Sahal Hassan Abdi. Jeg kommer fra Somalia. Jeg har jobbet, og så ble jeg arbeidsledig. Etterpå fikk jeg den praksisplassen i ISS. Ja, det var veldig bra. Det var kjempekoselig. De ringte og spurte etter meg hvordan ferier jeg meg, og så lærte meg. Det gikk 3 måneder veldig bra.
at være på slutten egentlig litt trist og si ha det bra. Det er kjedelig å sitte bare hjemme og gjøre ingenting. Det er kjedelig. Man må jobbe for å betale husleie, strøm og mat. Ja, det er veldig viktig for meg. Hei, hei. Det betyr mye både for psykisk og fysisk at jeg kan ikke bare tenke for plagene, sykdommene og bare være hjemme. Sånn, og så ta litt agurken. Jeg var fornøyd på praktisplass, og jeg er fortsatt fornøyd, men det gjelder faststillingen. Men bare praksisplass anbefaler jeg også. Fordi man kan treffe noen, nye kontakter, man kan kjenne nye jobb. Jeg anbefaler sånn, fordi jeg var glad for det. Jeg synes det er en veldig stor firma. Hvis man jobber godt, kan få chance for å få jobb. Nå er jeg ansatt. Jeg jobber fulltid fra klokka 7 til klokka 3. Jeg får riktig lån. Ja. Nå er jeg veldig glad. Jeg vet ikke hvordan lyden var, men noe av det, man kan jo merke seg hva som blir sagt. Det er hun, vår polske venninne der, sier at det er viktig for meg psykisk og fysisk å ha et arbeid å gå til. Han fra Somalia sier at det er kjedelig å sitte hjemme. Jeg vil ha penger til å betale mine regninger. Altså, det her er jo et uttrykk for på en måte, de verdiene som man skaper gjennom. Så arbeid er så mye mer enn det å få en lønningspose. Arbeid er et sted å være, et sted å bli akseptert for våre kalde nye landsmenn. Og så kan du si at hun, vår venninne der, hun hadde vært i Norge i 16 år. Og det viser også noen ting omkring hva som er vesentlig i forhold til det her med kallet basiskunnskap, som jo også er en utfordring i det her, nemlig det å sørge for språket. Og man behøver ikke bli veldig imponert over etter 16 år å ha såpass dårlig norsk språk, men det også viser hvor viktig det er å, på en måte, at den, å gi som arbeidsgiver, ringer i vannet, NAV, at vi gir den basiskompetansen som det krever å komme inn i arbeidslivet. For kommunikasjon er naturligvis, når du skal levere service, en veldig, veldig viktig del av det hele. Jeg vet ikke om dere la merke til det, at på det første bildet mitt så sto det «Det er alltid mennesker i det». Og du var inne om det, du også, Petter, når du snakker service. Jeg har lyst til å fortelle dere historien bak det. Når jeg tenkte den tanken omkring det alltid mennesker i det i vår bedrift, for det er riktig som det ble sagt her, du sa 14 000, Bjørne, vi er ikke det helt lenger, vi er 12 000 medarbeidere. Men bakgrunnen for den historien var at jeg hadde et møte med Perotto Dyb, som er altså administrerende direktør i Siemens, hvor han presenterte sin strategi, og jeg presenterte ISS sin strategi. Og så, Siemens driver jo med mye rart, og så spurte jeg Dyb, hva er det som liksom er indre kjernefilet liksom, i denne virksomheten Siemens? Og så sier han sånn, uten å tenke seg om, han sikkert har fått spørsmålet før, så sier han, det går alltid strøm gjennom det. Og så tenker jeg at når jeg satt i bilen, jeg var på vei til København, og satt i bilen på vei til Gardermoen, så tenkte jeg, det der var godt sagt, det var liksom midt, det satt midt i blink. Og så tenkte jeg, hvis jeg skulle si det samme, hva er det som kjennetegner vår virksomhet? Jo, det er alltid mennesker i det. Og det er jo også bakteppet for alt vi gjør. Det er bakteppet også for at det her samarbeidet vi har med NAV, og det samarbeidet vi har med attføringsbedriftene gjennom ringer i vannet, det samarbeidet er helt bærende for det vi holder på med. Det er alltid mennesker i det, og det å ha et bedre forberedt rekruttering enn det man kan ha ellers, det er en veldig, veldig viktig del av det, det å få mennesker i arbeid. Vi er en stor virksomhet, jeg har lyst til å si det også, for det er det jeg er mest stolt av med ISS. På verdensbasis så er vi i 53 land, og vi er 550 000 ansatte i 53 land. Det er alltid mennesker i det også. Vi mener jo også da at det er viktig at vi tar et ansvar for et samfunnsansvar, og det gjør vi blant annet gjennom det som står her på denne her. Vi har et samarbeid med Leger Uten Grenser.
Vi jobber med svanemerking, altså den type godkjenningsstempel som ligger i det. Vi jobber med miljøregnskap, veldig fokusert på det, og vi jobber også som en del av våre kalde salgsaktiviteter, så jobber vi med grønne kontorer, Green Office. Alle disse tingene her en måte å ta samfunnsansvar på, fordi vi en stor virksomhet som berører veldig mange. Det millioner av mennesker som vi møter hver eneste dag når vi leverer servicen vår. Jobbskaper, altså vi, jeg kommer litt tilbake igjen til det litt senere, men vi ansetter altså ca. 2000 mennesker i året innenfor vår virksomhet i Norge. Og det selvfølgelig absolutt noe av den viktigste aktiviteten vi gjør. Vi for veldig mange den første arbeidsgiveren. Så når de kommer til Norge, så vi veldig ofte den første arbeidsgiveren som de møter i Norge. Det betyr også, og jeg liker ikke det ordet fagkompetanse, fordi man kunne jo lett si da at våre medarbeidere de mangler fagkompetanse. Men jeg vil si det at vi den første arbeidsgiveren, det stiller store krav til oss i forhold til læring. Kristin, læringslivet. Og det jo så aktuelt for oss, så til de grader. Vi må gi basiskunnskap omkring språk. Basiskunnskap omkring matematikk, som man faktisk har bruk for. IT-kunnskaper. Alle disse tingene her, som basis for å fungere i arbeidslivet, vi nødt til å gi det. Og det vi som gir de det. Og det som interessant med det samarbeid vi har med NAV og Ringer i vannet, det samarbeidet, det gir oss bedre forberedte medarbeidere faktisk til å tre inn i arbeidslivet. De kan ha noen, hva skal jeg si, hindringer i forhold til å fungere optimalt i arbeidslivet, men de kommer også med en mye bedre, kanskje av den grunn, med en mye bedre forberedelse til dette her. Vi har også samarbeid med Hero Kompetanse, som vi også har praksisplasser. Vi en flaggskipbedrift for reaktorskolen, og vi som sagt med i Ringer i vannet. Altså med andre ord, vi ser forbi hullene i CV-en. Det her en serviceinformasjon til dere, og det ikke for å skryte av ISS, men vi representert i hele landet. Det betyr at det vi snakker om her, dette samarbeidet, både med NAV, med attføringsbedriften og så videre, det kan foregå hele veien tvers gjennom hele landet. Vi der hvor det mennesker av den sagt, der vi også. Vi har altså 60 regions- og avdelingskontorer, 12 000 ansatte, og vi i Oslo. Vi omsetter for 6,1 milliarder kroner hvis det skulle være av interesse. Det her de områdene vi innenfor. Og jeg lover dere at jeg skal ikke gå inn i detalj. Det kunne jeg snakke om i flere dager naturligvis. Det skal jeg altså ikke trøtte dere med. Poenget ved den sliden der at det finnes altså veldig mange ulike muligheter i vårt selskap. Vi har sett allerede vaktmesteren fra Somalia. Vi har sett kantinemedarbeideren fra Polen. Og det finnes altså renholdsområdet, og det finnes også det vi kaller for support services. Altså det ulike typer, alt fra resepsjon til et callcenter. Så det mange, mange muligheter til å komme inn og i vår virksomhet i aktivt arbeid og få det som en fast arbeidsplass. Vi har altså, som det står der, en turnover, altså mennesker som slutter hos oss, dessverre, pluss at vi har faktisk en 10% organisk vekst, som betyr at vi trenger ca. 500 flere mennesker hvert eneste år, bare gjennom vår vekst. Og det jo sånn som det ble sagt her i Vestad, jeg vet ikke om du som sa det, Bjarne, men som det ble sagt i sted, servicebransjen vokser. Det jo faktisk også sånn at i nedgangstider så vokser servicebransjen fordi at man nødt til å finne mer effektive løsninger, og det blir en form for outsourcing som ligger i det. Så vi har behov, og et økende behov, for flere medarbeidere. Det den største utfordringen vi har i vårt selskap, det å få tak i de rette folka. Også fordi at de her folkene, de gjør altså forskjellen. Kanskje alt annet kan kopieres. Alle maskiner, alt utstyr, alle konsepter, alt kan kopieres. Det som ikke kan kopieres, det kulturen vår, og det verdiene våre, det lederskapet vårt, og det de her menneskene som vi rekrutterer inn, som utgjør den indre kjernefileten i vår virksomhet. Det her bare en liten
vi gjorde i mitt lange ISS-liv, jeg har vært nesten i 30 år, så har jeg også jobbet utenfor Norge i 11 år, og blant annet så har jeg jobbet mye med ISS i Danmark. Der gjorde vi en undersøkelse i samarbeid med PricewaterhouseCoopers, som viste, og det gikk inn i, som jeg tror det står der, gikk inn i 469 team, altså ulike forskjellige organisasjonsenheter som hadde et forpliktende samarbeid i jobben. Det viste seg at de, for å gjøre en lang historie kort, de teamene som var sammensatt av mangfold, altså ikke enhetlig sammensatt, hverken av menn eller i en dansk kultur eller hva det måtte være, men som var ulikt sammensatt, et mangfold i teamene, de gjorde det vesentlig bedre enn andre team. De hadde både til og med på bunnlinjen, kunne man si konsekvent bedre resultater der hvor det var mangfold. Dette er historien omkring vårt forhold til IA, og jeg må si det at vi er jo, som du også var innom, Kristin, vi er jo i en kallet reforhandlingsfase når det gjelder IA-avtalen, og jeg har jo gleden av å sitte i styret i NHO, som Kristin blant annet, og jeg sier jo der også at vår erfaring med IA-avtalen er ekstremt positiv. Vi skaper store verdier gjennom det samarbeidet vi har med NAV rundt omkring i landet. Så er jeg jo helt enig i at vi skal jobbe for forenkling, vi skal jobbe for standardisering, vi skal jobbe for at avtalen kan fungere enda bedre enn den gjør i dag. Men til slutt, folkens, så handler det om at vi ser på hverandre som partnere. Jeg ser at der jeg har en bra sjef et eller annet sted i landet, være seg Trøndelag, hvilket ikke er et tilfeldig valgt eksempel, hvor jeg har en sjef som jobber med det her, med sykefravær, med medarbeidernes tilfredshet, så ser vi også det at samarbeidet med NAV fungerer veldig, veldig bra. Så det handler jo til slutt om individer og mennesker som samhandler, og det er min store invitasjon til dere, det er også å øke den aktiviteten mellom oss, for det er det som skaper resultatene. Og så skal vi jobbe parallelt med de forhandlingene med å forenkle hele avtalestrukturen og de forutsetningene som ligger der. Gjennom det samarbeidet, blant annet, ikke bare gjennom samarbeidet med NAV, men også gjennom samarbeidet med NAV, hvor NAV definitivt har vært en sterk bidragsyter til å holde folk i arbeid, så har vi altså gjennom de siste årene redusert vårt sykefravær fra 15,7%, som man kan si er svimlende høyt, til 6,27%. Det betyr at vi er helt, Petter, helt bransjeledere i forhold til dette med sykefravær, og vi er definitivt også faktisk litt grann under landsgjennomsnitt i arbeidslivet, som jeg tror er på 6,3% når det gjelder sykefravær. Det er egentlig, etter vår mening, en fantastisk utvikling. Jeg nevner det her som et eksempel på hva man kan få til. Vi har fått det til i samarbeid med NAV, bedriftshelsetjenesten og våre egne ledere. Det er det som har fått det her til å skape de her resultatene. Vi inngikk avtalen med Ringer i vann i november 2012, og det har gitt oss de her en tryggere rekruttering på disse her områdene. Vi har vært veldig, veldig fornøyd med det samarbeidet. Det har satt oss på noen prøver, det har utfordret oss på en hel del områder, men det har også vært utrolig spennende og interessant. Av de 130 som har vært gjennom vårt system, så er det faktisk over 30% som har kommet i fast arbeid. Vi så to eksempler innledningsvis, vår vaktmester fra Somalia og vår kantinemedarbeider fra Polen. Mitt budskap, folkens, er at det her kan vi gjøre mer av. Jeg må jo si det at når jeg ble oppringt i forbindelse med denne lille samtalen her, hadde jeg nær sagt, så må jeg si at jeg måtte sette meg litt mer inn i det. Jeg visste jo at denne avtalen var der, dette med Ringer i vannet. Jeg visste en hel masse om IA-avtalen. Nå vet jeg veldig, veldig mye mer. Det jeg har endt opp med er at det finnes muligheter til å gjøre så mye, mye mer gjennom det avtaleverket som allerede ligger der. Det finnes et stort potensiale for å utvikle samarbeidet oss imellom, til glede for både bedriftene. Vi øker dette her for å være snille og greie. Vi gjør det her fordi det skaper verdier for oss. Det skaper at vi får bedre medarbeidere inn i virksomheten vår, og vi tar vårt ansvar sånn sett. Men det finnes muligheter for å utvikle det her videre og gjøre det mye, mye bedre. Det var mitt innlegg, og jeg er helt sikker på at jeg hadde tempo nå, Bjarne, som gjør at du er rimelig happy med det. Jeg har lyst til å si som det står her sånn, og det er derfor vi fokuserer på det. Den som vinner kampen om menneskene, det vinner også kampen om kundene. Fordi det er det som utgjør forskjellen, og det er det som er utfordringen.
Takk for meg. Det kommer sikkert ikke som noe bombe at det også er en ostehøl til deg. Takk. Jeg driver jo med kostnadskutt hele tiden, så det passer fint. Interessant det du snakker om, og selv om den bedriften jeg kjenner best, altså den bedriften jeg selv leder, som er 11 ansatte, så kjenner jeg meg igjen i beskrivelser av det å ha en fra Afghanistan, og en fra Polen og en fra Bosnia. Altså vi er også en arbeidsplass som så mange andre, som da har folk fra forskjellige nasjonaliteter, og det er helt klart en styrke. Men det jeg lurer på når du... Jeg og kona mi var på St. Martin i Karibien for 2-3 år siden. Det kommer sikkert ikke noen bombe. Jeg er jo popstjerne, sant? Så vi reiser jo på... bor jo bare på luksushotell og... Det er jo så enkelt, vet du. Ja, selvfølgelig. Så er vi da på St. Martin, og så har jeg fått boka et flott hotell. Der det viser seg at det bor bare rike amerikanere. Damer over 80 år som har blått hår. Og resepsjonen er et gigantisk kasino. Nå er jeg spent på spørsmålet. Nei da, du skal bare, ja, du skal få et spørsmål. Og så møter du da dem som ordner rommet mitt. Altså dem som er inn og ordner senga mi. Når jeg har lugget og dusja har jeg gjort. Og så er vi opplært å si hello, good morning. Og det var nesten så spratt de inn til veggene, for det var ingen av de amerikanere som brydde seg om det. Så tenker jeg at du driver et firma der folk triller rundt på en vaskebøtte, for eksempel. Hvordan får du dine medarbeidere til å bli stolt av den jobben de gjør, og ha lyst til å gå dit dag etter dag? Nei, jeg tror det, for oss handler det veldig mye om å skape et miljø hvor vi er på en måte veldig klart og tydelig. For det første er det beste lederskapet som forstår det at det handler om å skape stolthet omkring arbeidet. Og så tror jeg det handler for oss også veldig mye om å gi kompetanse. Altså hvis du tar renholdsområdet, så bruker altså vi i vår bedrift, så har vi, det undersøkte jeg før jeg dro hit nå, vi har altså i 2013 så hadde vi 17 000 kursdeltagere. Altså det betyr at vi har, og det er over flere dager, det er i det også e-learning, men det betyr at vi gir en kompetanse, og jeg tror at det å gi kompetanse, det skaper også stolthet, og det skaper respekt for det faget som vi mener at det er, også å drive med renhold og de andre tjenestene. Så det er kanskje som enkeltfaktor, tror jeg det faktisk er det viktigste, at vi er seriøse på rekrutteringen vår, at vi er seriøse på å gi introduksjon, som vi gjør innen en gitt periode på 3 måneder, så har det vært igjennom introduksjonen, at vi tar dette her med helsemiljø og sikkerhet, disse tingene her på fullt alvor, og at de liksom føler at de har et trygt arbeidsmiljø. Men også tror jeg det har vært særlig for våre kallet nye landsmenn, så får de, mange er det jo slik selvfølgelig at de blir møtt av fordommer ute i samfunnet. Hos oss så blir de møtt med nesten sagt kjærlighet, fordi at vi har altså bruk for det. Vi gir det ikke bare en arbeidsplass, men gir det også en sosial tilhørighet, hvor de vet at de trengs. Og alt det her tror jeg som sum skaper en stolthet omkring arbeidet. Og så blir de sett, Bjarne, det tror jeg er viktig. Du snakker egentlig sånn at jeg får lyst til å begynne å jobbe i ISS. Ja. Det tror jeg vi kan fikse. Det er et godt... Jeg sier hjertelig tusen takk for bidraget. Selv takk. Hans Johan Øystad.